Velkommen til Bokskredet, Norges beste bokprogram. Ta godt imot programleder Monica Grimberg. Ja, tusen takk, tusen takk. Da vil jeg ønske hjertelig velkommen til dagens bokskred. Og dagens bok er Markens grøde. Og problemstillingen i dag er: hvordan blir det nordnorske jordbruket framstilt i Markens grøde av Knut Hamsun? I dag skal vi få besøk av en av de største dikterne i Norge. Han har skrevet bøker som Sult, Pan og Victoria. Men i dag er han her for å snakke om kanskje den beste av dem alle, Markens grøde. Vi snakker selvfølgelig om Knut Hamsun! Velkommen, Knut. Ja, for du vokste opp på Hamarøy i Nordland, stemmer ikke det? Jo, det stemmer. Men jeg flyttet til Lom når jeg var 14 år. Der jobbet jeg i butikken til gudfaren min. Og så har jeg vært et par ganger i USA. Jeg har vært i København og Italia, Frankrike og Jugoslavia. USA og København, ja. Men vi vet jo at du er veldig glad i Nordland. For du skriver jo mye om nordnorsk natur. Du bodde også i Nordland ved en senere anledning. Hvorfor det? For mesteparten av de som emigrerer til Amerika kommer jo som oftest aldri tilbake igjen. Nei, si det! Havet! Har du noen gang sett havet i Nord-Norge? Det er jo så fint! Og så kan jeg gå helt alene i naturen. Jeg har vel en forkjærlighet for menneskene og naturen i Nord-Norge. Ja, forkjærlighet, ja. For hvordan går det nå med kjærligheten, Hamsun? Nei, litt av og på. Først så var det jo Bergljot Beck. Vi var gift i 8 år, og vi fikk en unge. Og så 3 år senere så gifte jeg meg med Marie Andersen, som var skuespiller. Og vi er nå enda gift, selv om det ikke er en dans på rose bestandig. Hun er jo så umoden. Ja, det er jo ikke det så rart med 22 års i aldersforskjell. Men nok om det, for du er jo her i dag for å snakke om Markens grøde. Mm. Og for de seerne som ikke har lest denne boka, skal vi nå ta et kort sammendrag. Romanen Markens grøde er kort sagt en hyllest til jordbruket. I romanen blir vi kjent med Isak, en rødhåret og kraftig nyrydningsmann, om gården hans Sellandrå, som ligger midt ute i ødemarken i Nord-Norge. Isak er en hardtarbeidende og sterk mann, og har bygget Sellandrå helt i forgrunnen av. I starten var han helt alene, men hun ønsket seg kjerringhjelp, og det var på denne tiden Inger kom forbi plassen hans og søkte husly for natten. Inger ble værende på gården, og ble senere gift med Isak. Hun var en frodig kvinne med hareskår, og kunne ikke kategoriseres som spesielt pen. I motsetning var hun flink til å arbeide, noe som gjorde at Isak og Inger etter hvert fikk en større og større gård med stadig flere dyr. Med tiden får de også 2 sønner, Sivert og Eliseus. Tredje gangen Inger får barn, får hun en liten jente med hareskår. Siden hun ikke ønsker at barnet hennes skal gå gjennom det samme som henne, kveler hun barnet uten at Isak får vite det, og kaller det dødsfall og begraver barnet i skogen. Oline, en slektning av Inger som har vært og passet på gården, finner ut om Ingers hemmelighet. Ryktene starter å spre seg, og lensmannen kommer på besøk til Sellandrå, for å få avklart saken. Sannheten kommer frem, og Inger blir sendt til Trondheim for å sone dommen sin. I mellomtiden rydder Isak mer og mer mark, og gården blir større og større. Det kommer i tillegg flere bygg i skogen, som skal prøve den samme lykken som Isak, blant annet Aksel Strøm på gården sin Måneland, og Brede Olsen og kona hans litt lengre ned mot bygden. 6 år senere kommer Inger tilbake fra fengselet i Trondheim. Med seg har hun en datter som er født i fengselet, uten at noen hadde visst at hun var gravid. Mens Inger var i Trondheim, hadde hun fått operert bort hareskåret, og hennes tankegang og holdninger var blitt tydelig forandret etter oppholdet hennes i byen. Familien fortsetter å leve på Sellandrå, og gården starter å bli stor og flott med store inntekter. Med tiden som går, kommer det også et nytt barn til gårds, lille Rebecca. Etter hvert som barna vokser seg store, starter de å ønske seg i ulike retninger. Den yngste sønnen, Sivert,
ønsker å følge farens fotspor og bli værende igjen på gården, mens den eldste, Eliseus, helst vil ned til byen for å tjene penger og ender opp med å dra til Amerika. Romanen avsluttes med at Isak og Inger er blitt gamle, men fremdeles arbeider på gården. Ja, da var det på tide å få inn vår egen personlige bokekspert. Ta godt imot Kari Normann! For handlingsforløpet i Markens Grøde kan deles inn i tre hoveddeler. Vi har tatt turen rundt i bygden for å høre om folk vet hvilke tre hoveddeler dette faktisk er. Ja, handlingsforløpet i Markens Grøde kan deles inn i tre ulike deler. Vet du hvilke tre deler dette er? Vel, den første delen er jo oppbygging av gården Selmanrov. Og denne delen fortsetter gjennom hele boka. Del 2 er når det oppstår konflikt mellom nybyggerne og Inger som har vært i Trondheim, som bryr seg mer om å si enn jordbruket på gården. Mens andre uromomenter oppstår når gruvarbeiderne og handelsplassen, eller handelsstedet som det heter, kommer til bygda. Og når han Eliseus ikke er interessert i gårdsarbeid lenger. Del 3 er når de nedbrytende kreftene forsvinner. Inger kommer tilbake på rett spor, gruvedriften blir lagt ned, og handelsplassen blir flyttet til en annen bygd. Han Eliseus flytter til Amerika. Forteller posisjon i boken tredjepersonsforteller som har innsyn i flere personer. Og fortelleren vet mer eller mindre hva alle tenker. I boka finner vi detaljerte skildringer av den nordnorske naturen og dialoger mellom mennesker. Historien er fortalt kronologisk fra begynnelse til slutt uten tilbakeblikk. Begynnelsen av boka er litt spesiell. Han Isak kommer vandrende inn i skogen, men fortelleren synes ikke å vite hverken hvem han er eller hvor han kommer i seg. Mannen kommer gående mot nord. Han bærer en sekk. Den første sekk. Den inneholder niste og noen redskaper. Mannen er sterk og grov. Har rødt jernskjegg og små arr i ansiktet og på hendene. Disse sårtomter, har han fått dem i arbeidet eller i strid? Han er kanskje kommet av straff og vil gjemme seg. Han er kanskje filosof og søker fred. Men i alle fall så kommer han der. Et menneske midt i denne uhyre ensomhet. Personene i boka de bidrar jo til å opplyse konflikter mellom positive og negative krefter. De byggende kreftene er han Isak, han Aksel og han Sivert. Mens de negative kreftene er Oline, Brede, Valbro, Eliseus og Aronsen. Det finnes mange språklige bilder i boka. Eksempler er metaforer. Som for eksempel da nabokona til Isak og Inger blir sjalu på dem da de kommer kjørende nedover veien med hest og vogn. Det gikk en arm gjennom kona på Breidablikk ved dette syn. Ja, det betyr jo ikke at det gikk en arm gjennom henne bokstavlig talt, men derimot at hun var sjalu. En annen form for språklige bilder er bibelallusjoner. Han skaper et paradis ut av ingenting, og i likhet med Adam så får han en kvinne. Han Hansen bruker også bibelnavn, for eksempel Isak og Rebekka. Vi merker at handlingen er lagt til Nord-Norge ved at setningsoppbyggingen er nordnorsk. Hva dere gjør? Vi får også vite at vi befinner oss nær grensa til Sverige, og det er mange fjell, og nær kysten. Det er også mange samer som kommer forbi her. Ja, for du nevner jo Nord-Norge, og vi vet jo at boka er en hyllest til jordbruket, men på hvilken måte er den det? Sier boka noe om hvordan jordbruket var i Nord-Norge på denne tiden? Ja, boka sier mye om jordbruket i Nord-Norge. Vi hører mye om steinatt jord og myr og vanskelige jordbruksforhold. Men de som virkelig arbeider står på, sånn som han Isak. Og han Aksel, de får det til uansett.
Du forteller om vanskelige år, Hansen. Der alt avling svies og avlegges. Men så kommer det et vendepunkt, og det er poteten. Vi vet at poteten i Norge kom på 1800-tallet, men i Nord-Norge var det var den siste plassen til å få potet. Isak opplever en stor lettelse og forundring over poteten, for den bare vokser uansett hva som skjer. Det kom mange slags tider. Neste år kom tørken igjen, og den tynte saktelig grøden og tæret på menneskenes mot. Kornet sto og sviddes. Poteten, den forunderlige potet, sviddes ikke, men blomstret, blomstret. Engene, de begynte å bli grå, men poteten blomstret. Ja, Hamsun, det er bra du kan boka di så godt. Og vi har faktisk vært på besøk hos Isak på Seljandrå. Følg med her. I begynnelsen så gjorde jeg jo mesteparten for hånd. Men etter hvert fikk jeg en hest i gården. Men jeg bruker den mest til å kjøre med. Eller kjøre med ved med. Og jeg har jo ikke noen redskaper å spenne for. Men nå har jeg fått med en slåmaskin, og den gjør meg lykkelig. Slåmaskinen gjør allting lettere. Vi vet at det var på begynnelsen av 1900-tallet at slåmaskinen kom i bruk for alvor. Og det virker som om Isak var en av de første i sitt område til å ta i bruk en sånn. Industrialiseringen kom i gang på denne tida. Det medførte at folk gikk over til å jobbe med andre ting enn jordbruk, og de ble løsere knyttet til dette jordbruket. Og Hamsun, du er tydelig imot dette her, jeg ser det. Og det vises ved at det går dårlig med alle dem som vender seg borte fra jordbruket. Ja, vi har jo for eksempel han Brede nede på Breidablikk. Og du ser nå hvordan han lar jordbruket skure og gå. Og han selger unna skogen sin og arbeider bare med telegrafen. Og vogna hans står under åpen himmel, og det har han gjort så lenge jeg har vært her. Og så han Arnsen på Storberg. Han ville selge varer, sånne luksusvarer til gruvearbeiderne, og jorda har han ikke rørt. Nei, han går det nok dårlig med. Og jeg hører rykter om at de skal flytte begge to. Gruven går jo ikke så svært. Og han Ellesus da, han tar en tur reise til Amerika. Bare fordi han lærte seg å lese og skrive da han var mindre. Mange reiste til Amerika i denne perioden, blant annet fordi det var sterk befolkningsvekst i Norge, og at det derfor ble mangel på ressurser. Andre årsaker var at han ble løsere knyttet til jordbruket på grunn av industrialiseringen. Han Eliseus reiste nok helst av sistnevnte årsak. Det var jo ikke akkurat mangel på plass i Nord-Norge. På 1800-tallet og fram til 1920 pågikk det omfattende malmleting i Nord-Norge. Og en rekke gruver ble igangsatt og nedlagt i denne perioden. Det er jo en av de store kildene til konflikten i boka. I andre deler av Norge ble det stadig større fokus på husdyrhold og salgsjordbruk. Og nye redskap og metoder ble tatt i bruk. I historien så skjer det framskritt, men de helt store forandringene får vi jo aldri. Og det kan tyde på at jordbruket henger litt etter resten av landet. Ja, men det var alt vi hadde tid for i dag. Da får jeg si tusen takk til deg, Karin Norman, og tusen takk til deg, Knut Hansen. Så vi takk for denne gangen, og vel møtt neste uke med nok et bokskred. Takk for oss! Stopp.
da hun ser dem komme kjørende nedover vogna. Nei. Det var masse sopp på det ene treet der. Det var ekkelt. En hel dag i hatt. Som har vært i Trondheim. Skal jeg låte seg vet hva jeg prater om, eller? Elsesaus. Den første del. Del 2. Del 3. Jeg sier det feil! Jeg klarer ikke å si det. Jeg bruker din nye... Helvete, jeg må ha dysleksi. Pussy! Klokka er 11.15. Vi klipper 11.11. Klokka 11.